Er du plaget av uren hud, store kviser og sorte hudormer? På bare noen sekunder kan du nå ikke bare skjule dem, men også gjøre dem vakre. Glem ekle kremer og desperat klemming på stygge kviser. Med vår nye miniatyrpotteplante behøver du ikke lenger å være flau over store gule blemmer midt i ansiktet. Skjul dem bare helt enkelt med vår nye vakre potteplante. Bestill dine kvisefjernere nå og få opp til 50% rabatt. Og ikke nok med det, du får også med gratis lim til de første 14 dagene. Ring 800 500 600 nå.